Er ganske fint. Man lærer veldig mye. I hvert fall mye om kristendom, men vi har noen ganger om andre religioner også. Ja, som islam. Vi lærer om høytider. Og vi lærer om mange forskjellige helligdager som vi pleier å feire i timen også. Som for eksempel i går så hadde vi sånn at siden vi ikke skulle feire Kristi himmelfartsdag sammen, så fikk vi sånn der stjernekjeks. Ja. Fordi det er stjerner i himmelen. Ja, det siden ja, Jesus dro opp til himmelen. Mm. Jeg synes han på en måte kunne fått oss til å være litt snillere. Og hjulpet oss litt mer med det. Da. Jeg synes at det er litt vanskelig å tro når du leser Bibelen. Fordi at det handler jo om mange naturkatastrofer. Sånn, men i Bibelen så sier de at det var Gud som gjorde det. Og nå så er det fakta som teller. Man vet på en måte ikke helt hva man skal tro. Av og til. Men noen ganger så skifter jeg på en måte mening. Men som ofte så tror jeg. Det er på en måte de kristnes forbilde. Ja, på en måte alles far, eller de som tror da. Som den jeg stoler på, som den som alltid er der for meg hvis jeg trenger. Det virker, noen ganger så virker det som at jeg har lyst til at Gud skal hjelpe de som har det vondt, men når jeg hører om krig så virker det som at han ikke er der og hjelper oss. Før så var moren min buddhist. Men når hun gifte seg med min far, så ble hun kristen. Så faren min var kristen for lenge siden, så jeg lærte også veldig mye. Men jeg har også lært veldig mye om buddhister og sånt litt. Så det er litt vanskelig å forklare hvordan det er å være katolikk. Jeg prøver å på en måte, forholde meg til den. Prøver jeg å, i kirken, så tar jeg jo sånn legeme, da, det brødet. Og så prøver jeg å be ganske mye. Og kanskje ha på meg rosenkransen. For å vise at jeg er katolikk, så pleier jeg blir veldig sint på de som gjør noe imot de katolikke og katolske. Og når jeg er, vi er ikke hjemme akkurat, men i rommet mitt så har jeg mitt eget alter med alle mine egne. Jeg fikk også ting fra bestefaren min, når han lever fortsatt, men jeg fikk veldig mange ting som var om katolske ting fra han, som en statue av Pave Johannes Paul den andre. Så det er fint å være katolikk. Når jeg er hjemme så ber jeg veldig ofte, og så når jeg på søndager så går jeg veldig ofte i kirken. Og så når vi er i kirken, og som ofte så tenker jeg på ham på kvelden når jeg skal legge meg. For da ber jeg, og da prøver jeg å tenke på han da. Og når det skjer noe fælt, så kan jeg begynne å tenke på han. Jeg er på han om kvelden også, fordi at noen ganger er jeg litt redd om kvelden når jeg er alene. Og jeg tenker på han når jeg får det hellige brødet, og når jeg er i kirken på langfredag og sånt, hva som skjedde med han, og hvorfor han gjorde det for oss. Men det har jeg lært i skolen, da. Når jeg ber i hvert fall, og så når jeg er i kirken, under nattverden. Og kanskje hvis det er noe jeg trenger, eller vil
på en måte vil at skal skje. Jeg synes det var han da han på en måte offret for der han offret seg for oss. Det synes jeg var det ganske det mest fint. Hjelpe menneskene og som når Jesus møtte 10.000 så uansett hva så gjorde han et under og ga alle mat og jeg liker også når han det er en trist men han døde for oss i hvert fall fordi han vil at vi skal ha det bra med å lide selv måtte når han lider så blir det bra da. Ikke så mange som har mat. Og han ga jo mat til alle. Da gjorde han det for oss på en måte. For at vi skulle ha det bra. Og så det han sa rett før han døde. Det var at Gud skulle tilgi oss. Fordi vi ikke visste hva vi gjorde. Det synes jeg var fint. Han gjorde så mange ting. Så han har jo egentlig vært forbilde i mange, i tusen år på en måte. Så det han har gjort, det har jo på en måte vært nok til å være forbilde på oss. Prøver jo å være god, sånn som han har vært mot alle. Så det er jo et eksempel jeg prøver å gjøre. Og når ikke noen har mat i klassen, så prøver jeg å gi til dem. Fordi han forteller på en måte oss hva som er galt og hva som er rett. Liksom hvordan man skal være og sånt. Og det kan jo hjelpe i hverdagen også, hvis noen trenger det, på en måte. Hvis noen trenger trøst, eller liksom trenger det, da. Ja, fordi at i alle historier jeg har lest i Bibelen, så har han gjort veldig mange ting for å bli et forbilde, fordi at han har gjort undre, og mange ting som gjør så mange stoler på han som han har aldri gitt opp for å hjelpe oss å bli bedre. Jeg prøver å hjelpe andre sånn som Jesus hjalp oss og prøve å selv om man ikke kan gjøre under så kan man på en måte prøve å gjøre noe lignende for å hjelpe andre. Som har lært seg noe sånt. Selv om det kan være vanskelig av og til, så kan man prøve så godt man kan å være god og følge Jesus eksempel, dele og trøste hverandre. Og ja. Jeg vil si at hvis hvis noen i din familie kanskje det hender noe veldig fryktelig eller galt og du vil hjelpe den personen, og du er langt unna, så burde du be, men hvis du ber og det ikke fungerer, så må du ikke gi opp, for hvis du gir opp, så eller du blir fristet av djevelen til å gi opp, og da hjelper du uansett ikke den du prøver å hjelpe, fordi at hvis du ber, du ser ikke at du hjelper, men du hjelper den i et annet punkt. Men hvis du gir opp, så hjelper du aldri den som du ville hjelpe. Du bare gir opp den personen.